Tidligere fredag hadde vi besøk av gutta på tur her i showet. Og i kveld er vi veldig stolte av å kunne presentere de som ganske sannsynlig er Arne Hjeltnes store forbilder. Universet. En uendelighet av stjerner og planeter. Ingen vet hvor stort eller hvor gammelt det er. Jordkloden, en planet i verdensrommet. TV 2, en TV-kanal i landet Norge. Senkveld, et program på kanalen, og gjester der, Brødrene Dal og den fantastiske fortelleren Tom Mathisen! Velkommen, Gus! Velkommen, Roms! Velkommen, Brødrene Dal! Takk for det! Takk. Dette er stort for meg! Ære til publikum! Dette er veldig, veldig, veldig stort for meg. Altså, er dere klare over at jeg har sett frem til dette? Jeg har lenge ønsket å ha besøk av dere. Dette er stort for meg. Da kommer det kanskje som en overraskelse for deg at vi alltid har drømt om å være med i ditt program. Ja. Vi kan faktisk bevise det også. Ja, det er sant. Ja, vi kan bevise det. Skal vi se, kan du ta dette her og så åpne og lese det som står inni? Det er for sent. Må ikke åpnes før november 2001. Ja. Nå kan åpne. Nå er det november. Må lese det som står. Oi, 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 oi. Overfloden, mai 1978. Ja. År 2001 er vi gjester i Senkveld med H.C. og Valgjær. Valgjær? Ja, vi klarte ikke å forutse det med Tommy Steine, den klarte vi ikke. Nei. Vi var faktisk helt overbevist om at Valgjær Sjørstad Haugland kom til å bli komiker, nemlig. Ja. Og så trodde vi at Tommy Steine skulle bli kulturminister. Ja, det var selvfølgelig. På TV 2 da, i 2001, Gaustad, Romsdal og Brumunddal. Så det var et vise. Det allerede den gang så hadde vi den forfølelsen. Dette er stort. Endelig har det skjedd. Jeg har beviset. Og jeg har også tre DVD-plater her. Nei, just det var. Ja. Hvem skulle trodd? Her er de nemlig. Her er de nemlig. Nei, nå ble vi overrasket. De er der nå. Nå kan du se dem igjen. De legendariske Brødrene Dal ekspedisjonene. Nå også på DVD, ja. Og det er ikke så ofte at vitenskapelige ekspedisjoner som dette blir så veldokumenterte som vi trygt kan si at de er her. Det har jo skjedd før da. Altså, vår onkel Kor Heyerdahl, onkel Tor Heyer, han var jo allerede tidlig ute med sin ekspedisjon Kon-Tiki. Ja. Altså, den ble jo dokumentert ganske grundig. Ja. Men nå er vi litt lei oss på onkel Tor Heyers vegne nå for tiden, ja. Fordi at akkurat nylig ble det jo via DNA-analyse bevist at av innbyggerne på Påskeøya kommer jo ikke fra Sør-Amerika likevel. Nei. Seriøst bevist. Det viser seg faktisk at innbyggerne på Påskeøya egentlig kommer fra pinsemenigheten. Ja. Det er det som er... Han er litt lei seg nå, Tor Heyer. Ja. Men så vidt jeg vet, så er Tigris-filmen med Thor Heyerdahl, den er ikke på DVD enda, altså det er høyteknologisk. Nei, altså, han er sikkert lei seg for det også, for ingen av hans grisefilmer er kommet på DVD. Nei. Altså, verken en gris, to gris, tre gris eller ti gris, altså ingen av dem. Den eneste grisen som har kommet på DVD, det er jo vår gris, Elvegris. Ja. Den har vært på DVD, og den er der. Den er her. Eneste grisefilmen. disse her, vet jeg, dere ser på dette som deres selvbiografi. Ja, det er de tre bindene på en måte av vår selvbiografi der. Altså, det er så populært med selvbiografier nå for tiden. Og ja, vi har jo skjønt på en måte at man må jo i disse programmene komme med noen sånne personlige avsløringer nå. Vi har noen skjeletter i skapet, har vi ikke det, Brummen? Jo, vi har de. Ja, det er også veldig populært å stå frem, og det synes jeg vi skal gjøre nå. Ja. Fordi at vi har noe å bekjenne, nemlig i 13 episoder så padlet vi i Elvegris oppå Sør-Klasselva uten redningsvest. Et øyeblikk. Brukte ikke dere redningsvest? Nei. Jeg brukte det hele tiden, ja. Gjorde du det? Ja. Hadde den under jakka? Hva var det for så tjukk ut den gangen? Jeg veide bare 55 kilo den gangen. Og nå da? Ser ganske rød ut nå. Ja, men nå bruker jeg fremdeles redningsvest. Nå har jeg skuddsikker vest ved siden av nå. Men forskere som dere, som er på ekspedisjon stadig vekk. Det har jo vært mange flere av dem enn disse tre.
Er det noen historier fra forskningen, altså fra øvrige ekspedisjoner, som ikke har blitt så veldig dokumentert? Ja, vi har vel... Det er vel ikke noe småtteri her nede, kanskje, som vi har... Se bak flygelig der. Bak flygelig der, ja. Akkurat. Vi har jo denne her. Den er jo vitenskapelig ansett for å være det tradisjonelle hodeplagget til høvdingene på øygruppen hemoroidene i Stillehavet. Det har jo vært lenge regnet med, men nyere forskning viser jo at det faktisk ikke er sånn. Det er ikke sånn. Nei, det er ikke noe av det. Dette er faktisk stempelene på en Lada fra 1998. Så har vi denne her, da. Den er jo... Det er jo også et av disse tingene vi har fått med oss. Det var da vi drev med veldig seriøs forskning på å finne ut hvilken russ som gjennom tiden hadde vært tjukkest i huet. Og det var, ja, vi skal ikke si navnet. Vi skal ikke det. Nei. Det står inne i hjulet. Og så har vi, ja, hva er dette? Denne her, hva er det da? Det er jo en gul ball. Ja, det var det. Utrolig, ja. Jeg tar for gitt at på disse øvrige ekspedisjonene hvor all denne forskningen kommer fra, var ikke fortelleren med, men han er her hos oss i kveld, i Tommys bar. Ja. God dag, selveste Mathisen. Ja, tusen takk skal du ha. Det er koselig å sitte her i baren sammen med deg. Det var stort å få lese nyhetene sammen, altså. Ja, det var veldig ordentlig. Vi bare ser noe av det prima. Ja, vi bare lar den stå der sånn, så ikke at vi driver med noe snikreklame. Nei, men jeg kan si det at vi er også ute med DVD Primavera, da. Jeg har sagt det. Yeah. Men du, jeg må bare spørre deg, du var jo stemmen i alle disse fantastiske ekspedisjonene deres, altså hvordan kom du på den stemmen? Det tror jeg er noe jeg er født med, altså min far ga meg den stemmen allerede som barn, så han var jo relativt stille resten av tiden. Du arvet han? Ja, jeg arvet stemmen, ja. Han hadde noenlunde samme stemme som meg, og jeg, sønnen min har faktisk samme stemme som meg, han også. Det er mange, altså kona mi har ikke den samme stemmen, men det kommer kanskje at hun er min kone da. Men du, snakker du da med sånne stemmer hjemme? Gjør du det til damene dine sånn? Nei, jeg gjør vel egentlig ikke det. Jeg bruker... Ligg deg ned, sa jeg jo det. Jeg bruker mer den litt roligere stemmen der når jeg snakker hjemme. Nei, jeg bruker ikke så veldig kraftig stemme hjemme. Jeg gjør ikke det når jeg er... Det er ganske rolig av meg da, egentlig. Men når du skulle fri til damene dine, eller kona dine som har vært etter hvert, brukte du noen spes stemme da? Unnskyld meg, frukken. Vil du gifte deg med meg? Nei, da, jeg har ikke brukt stemmen på den måten så veldig mye, men akkurat i den forbindelsen her så ble det jo til det. Ja, for den stemmen du snakker på nå, det er den ekte... Det er den ekte stemmen, ja. Så. Ja. Kan jeg få lov til å gjøre litt mer reklam også? Ja, hva er det? Jeg vil gjerne få lov til å si at vi har et opphørsshow på Oslo Spektrum med Primavera den 28. november. Det er snikreklame, men jeg sier det rett ut! Så hjertelig velkommen skal dere være! Hei! Det er ikke noe problem dette her, sånn at du driver med snikreklamme. Vi kommer til å klippe bort dette her etter hvert. Ja. Men jeg har lyst til å spørre deg om ting med den stemmen der, sånn, fordi den har du brukt av til å fortelle historier, du forteller den er morsom på nyhetene, og så gæren. Men jeg har lyst til å kokebøker, jeg lurer på om du kan lese det med sånn stemme. Jeg har en oppskrift her på hvordan man steiker speilegg. Ja, det skal jeg prøve på. Så før vi setter bak til Håse, kan ikke du lese den der med sånn der Brødrene Dahl-stemme? Sånn, drøvull, sånn, der, les den. Steking av egg. Smelt fett i stekepannen. Slå hull på egget og la det gå forsiktig ned i pannen. Bruk svak varme til eggevitten er stivnet. Ved for sterk varme blir eggevitten seig og hard. Hvis egget er gammelt, vil vitten flyte ut og plommen rett gå i stykker. Følg med! Tom Mathisen! Hei! Gutter, når dere reiser rundt på ekspedisjoner som, jeg vet ikke, ekspeditører kanskje, så har dere vel tenkt litt over at dere har fått litt uventet konkurranse i den senere tid. Altså, tenk på for eksempel Robinson-ekspedisjonen. Men det er ikke skikkelig vitenskap. Nei, altså, hvis ordentlig vitenskap hadde blitt drevet på den måten, vet du, så hadde jo Thor Heyerdahl blitt stemt hjem for lenge siden, det er jeg helt sikker på. Så det regner vi ikke ordentlig som vitenskap. Nei. Hva står igjen å oppdage nå for Brødrene Dahl? Ja, det er vel mye klokka nå. Nei, vi oppdager at programmet snart er slutt. Ja, godt jakt. Ja, men da må vi runde av da, men helt til slutt. Kan dere bevise en gang for alle at Brødrene Dahl er bedre i engelsk enn onkel Thor Heyerdahl? Ja, onkel Thor Heyer er jo vårt forbild når det gjelder engelsk. Han er helt strøken, og det har vi også lært han. For han, vi sier jo akkurat som han at my theory is that an expedition will always end somewhere. So if you, for example, are doing
an ocean expedition. Sooner or later, you will hit the rocks. Yes. Okay, thank you. Du liker ting med kommende ekspedisjoner og med forskningen, mine damer og herrer, Brødrene Dal!